Halla folkens, navnet er Tommy Boy, og velkommen tilbake til GTA 5. Vi fortsetter på story-moden. Nå spiller vi med Trevor. Det var han vi spilte med i slutten av forrige del. Så ser dere, her har dere tatueringen hans. Jeg tenkte jeg skulle kjøpe noe klær til henne, eller få med på noen klær, men så tenkte jeg, vet du hva? Nei, nå skal Trevor være litt fri, måtte jeg på å si. Det virket som han hadde lyst til å være det, i hvert fall på slutten av forrige del. Han var vasket på et eller annet. Altså, han våkna opp, og så plutselig var det masse random dæve folk, og jeg vet ikke hva han har gjort mens vi har gjort oppdrag med de andre, men er det bare truser og solbriller og sko som en klokke, sokker, det er det eneste han har på seg. You like it? I'm selling it. You want to buy it? I'm downsizing. No, I'm good. I used to sell houses like this all the time, okay? I sold dreams. I made lives meaningful. I'm not sure about that. How about you like? You like beautiful things, though, don't you? Sure. Well, I just happen to know the most beautiful woman. You want a bouncy bounty? Josh. Josh Bernstein. Yeah. I'm the Josh Bernstein. Yeah, I never heard of you. Oh, well, I used to be a big deal once in real estate, and so I had my license taken away. My meal ticket. Where's the chick? I'll get to that. See, it's not really money that I'm after here. It's a little something more awkward than that. Now, Lenny Avery. He was my best friend. And now, he has taken all of my clients. All of them. Do you think that you could take out all of his for sale signs? That was easy. She's worth it, man. I love you. What the fuck? Okay. Love you. I love you. Lenny Avery. Okay, så jeg skal ta ut noen skilt, var det han sa? Eller ødelegge det i hvert fall. Find and destroy all of Lenny Avery's for sale signs that are located around northern area of the city. Og ja, så det er en sånn... Ok, hvordan er det jeg skal finne de? Er det bare northern part of the city, var det det han sa? Ok, så det er et oppdrag som du bare gjør litt sånn underveis da, sånn sidequest-aktig greie, northern part. Det var det han sa, var det ikke det? Da hvis jeg... Hvis jeg ringer den, hvorfor det? Rape whistle, faktisk. Hva er forskjell på vanlig fløyte og en rape? Og høres det annerledes ut da, eller? What the fuck? Hva var det han heter for det igjen? Jeg har redan glemt hva han heter. Var det Josh? Nei, det var ikke Josh. Hvem faen? Det ligner på han på det bildet der, da. Var det han? Josh Bernstein Realty. Ja, det var han, ja. Ja. I'm out making dreams come true right now. Leave a message and you could be next. Ok, så jeg må... Men det er som sagt et oppdrag som vi kan gjøre underveis da. Så da kan vi egentlig begynne å bevege veien vår opp mot et annet oppdrag imens. Så når jeg ser de, så skal jeg ta og ødelegge de. Men jeg vet ikke helt hvordan de ser ut da, så... Men Northern Parts, det er sikkert noe sånn... Hva er det her? Åh, der ja! Nice! Ok, og så var det å trykke på den for å få linken. Der ja. Ok. Buying a home is a big deal, so is Lenny Avery, the number one in Los Santos real estate for over 20 years. There's no I in realty. That would be a reality. And Lenny Avery sells dreams by the square foot. Call Lenny Avery today. 10% commission, 100% committed to making you believe you got a fair and honest deal. Ruthless integrity, highly creative slogans, great hair. Don't swim with the sharks, run with the silver fox. Click on the map to the right. Current properties available. I know. Ja. Alright. Skal den være på mappet, ja. Vent da.
og den gjorde det for meg. Ok. Men da er det, jeg vet ikke om det er alle, eller om det er snakk om et par igjen, men vi kan prøve å ta en i hvert fall, så ser vi. Så er det bare skiltet jeg skal ødelegge. Real estate, ja, var det han? David Cho. Vi prøver å ødelegge en sånn, da skal vi se hva som skjer. I hvert fall ikke sett de der før, så jeg... Det må jo være de. Eller... Nei, jeg vet ikke. Jeg tror ikke det var riktig fyr. Nå jeg prøver å snu her! Sick. Out of my way. Nå har vi det da. Hvis det tar tid å gjøre, så kan jeg egentlig gjøre det uten å ta opp. Men jeg må bare se hvordan det ser ut. Der er Lenny Avery. 1 av 15, ja. Ok, ja, vi kan gjøre et par i hvert fall da, så ser vi. Men jeg må liksom gå inn på den meldingen hver gang da. For å få finne en liksom. Var jeg ikke der akkurat da? Jo, det var jeg. Men de fjernet seg ikke når... Åja, ok, de... Ok, så jeg må huske på det greiene her, da. Shit. Ok, men da kan vi ta... De to her, da. Jeg vet noe at de ikke fjerner det for meg, men... Ja, ja. Tar vi de her borte. Satser på at vi får noe betaling for det. Hvis ikke så er det sløsing med tid. Det er noe av det verste som finnes i det spillet her, er å gjøre oppdrag, og så får du ikke betalt for det. For hvis noen properties koster jo så jækla mye, vet du, men det er veldig bra at det ikke koster så mye å fikse opp biler da. Det er jo definitivt mye dyrere i online. What's good? Så var det en som var ganske nærme her igjen nå, var det ikke det? Skal vi se. Oh my gosh! Oh my fuck that shit. Egentlig bare gjør sånn. Jeg har jo silencer på den SMG'en. The fuck? Hvordan driver du og krangler, eller hva de... I won't go down to your level. Der ja. Boop. Holy fuck! Ok, så ser vi det. Det er i hvert fall tatt de her. Og det er noe som jeg trenger ikke å gjøre alle nå, men... Vi kan se det an da, for jeg regner med at vi får noe betaling og litt sånn belønninger for det. Det virker som om han var litt rik fyr, og det er som jeg liker å gjøre oppdrag for folk som virker som de er rike, for da betaler de bra. Jeg sa vel en jeg spilte med... Jeg spilte GTA 4. På den runde. Så gjorde jeg mest oppdrag for en sånn fyr, i hvert fall på til... Nei.
på DLC-en. Battle of Gay Tony, da gjør et oppdrag, jeg husker ikke hva han heter for noe, men gjør i hvert fall mest oppdrag for han ene der, for han betalte veldig bra når vi liksom gjorde jobb for han da. Oi, jeg liker den bilen her da. Veldig random, men jeg startet fra en fyr når jeg endelig kom meg til motorveien. Da tok jeg bilen til han, og så kjørte jeg litt rundt og kjøpte litt mer ammo, kjøpte sånn der forskjellige skins til våpenet altså min og sånt nå. Det var litt kult. Jeg tror vi kanskje kan holde oss på den veien her, så tror jeg vi kommer til å se mange av de. Oi, kjørte jeg forbi nå. Der var det en i hvert fall. Han ble redd, han. Går det bra? Det var en ganske kul bil her inne, da. Kanskje jeg skal stjele den? Eller skal jeg holde meg til... Den var kul, den bilen her, men... Nei, jeg liker den jeg har, jeg. Holder meg til den. Den har klart å flippe bilen sin, da. Ja, men jeg tror som sagt vi bare kan kjøre litt her sånn, så tror jeg vi finner skilta. Kanskje, hvis ikke så... Det var en random katt. Nei, jeg tror jeg er nødt til å bruke kartet. Sikkert skilt. Jeg tror ikke de er såpass nærme hverandre at vi kan se de. Nå prøver jeg å gå litt sånn systematisk her da, da går vi til den. Ja, den er ganske nærme. Jeg får litt utkikk mens jeg kjører her, se om jeg ser noe. Bip, bip! Tilfeldige skilt her. Der er en her et eller annet sted, der ja. Så var det en nea for der igjen, tror jeg. Ned her et eller annet sted. Jeg tror jeg er nødt til å bruke kartet over, vet du. Det er det som er så dritt. Fuck, det er så kjedelig å måtte gå inn på den hver eneste gang. Ja. Det er mitt. Nå har vi ikke mange igjen, da. Det var ikke han. Hva var det i hvert fall? Fikk jeg purk. Det var ikke meg han var etter, tydeligvis, men det kunne det ha vært. Skjøyt liksom akkurat med en sånn SMG-våpen, og så... Ja, men det var close. Han har kommet litt tidligere, så... Ja. Da det skilt som var der... Nei, det er bare trafikkskilt, er det ikke det? Jeg vet ikke hva jeg så, jeg. Samme av det. Da er det... Da er det huset her, tror jeg, men... Å, kjør da! Holy crap! Må jeg inn her, eller? Kul bilen som sto der da, men what the fuck? Det skal være et skilt her. Men jeg er kanskje ikke inne på selve eiendommen. Jeg har ikke kjørt forbi, nå er det. Nei. Kanskje litt mer rundt her da. Det sto at det skulle være her.
Oh, damn. Jeg har ikke tatt den allerede, nei. Eller er det det? Vent da, la meg se. Det er mitt. Det var den. Ja, det er den. Ja, det er det bygget der. Det er det bygget der. Det er bare at jeg må finne den, finne det skiltet. Fuck. Helsike er den da? Det er ikke som inngangsdøra er her i hvert fall, men... Jeg trodde det skulle vært utenfor, eller... Eller noe sånt nå, men ja, vi kan... Jeg kan for så vidt bare drite i den her, da. Vi må sjekke bak treet der nå, nei. Vi tar en annen ny. Vi er vel ikke nødt til å ta alle, tipper jeg. Vi er allerede på nummer 8 eller noe sånt nå. Så må jeg bare prøve å finne ut hvor den er. Jeg er egentlig bare veldig spent på hva jeg får i belønning, ja. Ni, vent, jeg kan sjekke på kartet. Bare for å se om jeg skal ta absolutt alle sammen, jeg håper ikke det. Ni, og så tok jeg den nå, var det ikke den jeg tok nå? Jo, ni, ti, elve, tolv, tretten, fjorten, femten, ja, det virker kanskje sånn. Nei, vi får se. Nå tok jeg i hvert fall den. Tar vi den. Så jævlig kjørte inn en person nå, eller? Hva faen er det de gjør? Kjører inn i parkerte biler og greier, og... What the f... Ok, ja. Det var den. Var det ikke det? Jo, og så er det den. Prøver å gå litt bortover her, bare for å prøve å ha et litt system. Den er litt mer oppe på fjellet der, ja. Vi rekker faktisk å gjøre alt sammen nå da. Da ble den delen her dedikert til det, så å si. Håper ikke dere har noe imot det. Bare håper at vi får en bra belønning for det greiene her. Det er det eneste jeg tenker på nå. Masse money. Heile. Hopp. Det var den. Så tar vi den.
skremte nok de ganske greit. Kommer fyr og bare skyter ned et skilt utenfor huset disses. Hey, I gotta do what I gotta do, you know? I gotta do what I gotta do, det var det jeg prøvde å si, men det ble bare... Det ble noe annet. Oh, daven. Ok, tre til. Tok jeg den nå, ja. Og da er det akkurat nok. Det at vi slipper å ta den ene som ikke jeg fant, tror jeg. Veldig greit. Det blir jævla masse biler. Clips, tror jeg. Så er det den. Det er veldig liten den bilen her, men da faen var fart inn. Til venstre her er vel leiligheten til Franklin. Jeg kan ikke huske at jeg gjorde oppdrag her når jeg spilte gjennom spillet tidligere. Der ja. 14. 1 til. One more. Og det er den. Det ender det sikkert at vi tar en telefon til den, og så sier vi at vi har gjort det, og så er det sikkert alt for lite penger som popper opp. Hvis jeg kan betale i det hele tatt, så blir jeg irritert, altså. Faen, man lurer om vi skulle ta han der som han kidnappet kona og alt det på siden, han Trevor. Sånn. Hva får jeg? Ringer han i hvert fall, tipper jeg. Det stod 15 av 15, gjorde det ikke det? Fuck, skal jeg ringe den, eller hva skjer? Ring den, og så får betalingen din. Hello. Skal jeg forlate området? Der, ja. I'm seeing so few linear signs around anyone might be in Realty business, come see me at... Åja, da skal jeg besøke den, ja. Josh. Er han langt unna? Ja, han var det ikke det, Josh, ja. Det er litt langt unna, men vi må jo finne ut hva vi får for det greiene her. Jeg kunne for så vidt ta drosje. Eller var det veldig langt unna? Ja, jeg tar drosje, ass. Gitt jeg ikke å kjøre mer. I need a cab. Da må jeg si halv til bilen min, da. Det blir litt trist, men... Not a problem. A driver's on the way. Kommer jeg til å lure da, når jeg plukker opp en fyr i bare trusa.
Det er skikkelig sånn der gammel truse også, som de hadde på å si tidligere, tidlig tallet. Går ikke med sånn at truse er bokser, jeg vil gå med nå, vet du. Men ja, ja. Å ja. Det gikk fort. Og han hører på Islost-kanalen. Beste radiokanalen i spillet. Vi hører på den hver gang vi spiller online, vi. There you go. $51. Det var ikke så ille da. Ok. Det er best at du betaler meg ganske greit nå, altså. For det tok tid. Tony. Åja, stemmer. Stemmer, det var det vi gjorde for. Vi gjorde for en babe. Kanskje jeg må sensurere litt her da. Det er sikkert ikke en pen dame i det hele tatt. Men jeg må nok sensurere litt her, tipper jeg, hvis det er noe nakenhet eller noe sånt nå. Ok, men vi får ikke se det engang. Vi får ikke se det engang. Sånn at man var klar til å ta seg buksa med en gang, hvertfall. Får vi ikke se hvordan dama så ut heller, da? Jeg skulle fanns. Ja, ja. Oh, men da har vi et oppdrag med en gang. Men skal vi se, kanskje vi skal ta avslutte delen her, da, så ikke den blir så alt for lang. I hvert fall stjeler vår sin bil. Jeg vil gjerne ha den muskelbilen der, i hvert fall. De kommer definitivt til å ha noe våpen på seg, tror jeg. Eller blir sure, i hvert fall. Han prøver å ta bilen tilbake. Kan jeg få kommet meg vekk herfra? Sorry. Ja, det var plutselig mye greier som skjedde her. Ok, vet du hva? Vi tar og avslutter her, så den delen her ikke blir så alt for lang. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder dere til å se mer GTA på kanalen, så er det bare å legge en likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Noe som gjør på kanalen veldig mye er hvis dere abonnerer. Og på den måten kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi prates i neste video. Ha det bra.